Hei, i denne forelesningen skal vi se litt på hvilke overordnede mål og strategier bedriften kan sette seg. Vi skal gå gjennom ting som visjon og forretningsidé, overordnede mål, konkurransestrategier og vekststrategier. Da er det helt naturlig å begynne med visjon og bedriftens forretningsidé. Visjonen beskriver bedriftens framtidsdrøm. Altså visjonen er bedriftens totalt overordnede mål. Det er det man ønsker og drømmer om at bedriften skal bli i framtiden. En visjon trenger ikke å være slik at den kan oppnås. Så man kan drømme om å bli verdens beste, og ikke tenke på det som et veldig sånn stort nederlag dersom man ikke klarer å bli det. Fordi det er liksom det ultimate man tenker kanskje bedriften skal kunne oppnå. Jeg har valgt å bruke IKEA som eksempel gjennom dette med visjon og forretningsidé. IKEA sin visjon, det er å skape en bedre hverdag for de mange menneskene. Det vil jo si at IKEA sin visjon egentlig er å gjøre verden et bedre sted å leve for alle. Og det er jo en ganske høytravende visjon, spør du meg. Forretningsideen, den forteller hvordan bedriften skal realisere visjonen sin, det vil si hvordan bedriften skal nå visjonen sin. Forretningsideen er en til to setninger som skal beskrive i detalj egentlig, så i den grad du kan gjøre det på en til to setninger, hvordan bedriften skal arbeide for å nå visjonen sin. Forretningsideen skal typisk inneholde svaret på fire spørsmål. Spørsmål 1 er hvilke behov i markedet skal bedriften tilfredsstille? Hvilke produkter skal bedriften tilby for å dekke behovene? Hvem skal være kundene, altså hvem er målgruppen? Og hvorfor skal de kjøpe bedriftens produkter? En god forretningsidé klarer altså å svare på disse fire spørsmålene i et par setninger. Som eksempel her også, IKEA sin forretningsidé. Den er å tilby et stort utvalg form- og funksjonsrikte hjemmeinnredningsprodukter til så lave priser at så mange mennesker som mulig har råd til å kjøpe dem. Så her dekker behovet for hjemmeinnredningsprodukter, og det er jo også da altså, produkter man skal selge er hjemmeinnredningsting, til lave priser. Hvem skal kjøpe? Så mange som mulig, altså egentlig alle er i målgruppen til IKEA. Og hvorfor skal man kjøpe det? Jo, fordi det er billig, og fordi det er form- og funksjonsriktig. Så IKEA klarer på en fin måte å ta opp i seg de fire spørsmålene i sin forretningsidé. Når bedriften har definert sin visjon og sin forretningsidé, så er det på tide og sette mål for driften av bedriften. Målene er jo på en måte den tilstanden man ønsker å være i fremtiden. Altså det er noe man jobber for å nå i fremtiden. Men der visjonen liksom er noe sånn luftig og kanskje noe man aldri egentlig tenker å nå fullt ut, så er de overordnede målene noe som man jobber hver dag for å nå. De overordnede målene danner grunnlag for alle beslutninger som tas, både høyt og lavt i organisasjonen. Og jeg skal si litt mer om ulike typer overordnede mål først. Bedrifter kan ha økonomiske mål eller ikke økonomiske mål. Et økonomisk mål er typisk sånn, øke omsetningen med så og så mye, øke resultatet med så og så mye, altså ting som kan måles i kroner og øre. Mens de ikke-økonomiske målene, det er mål som går mer på for eksempel kundeservice, altså ting som ikke fullt så lett kan måles med tall, men som kan være viktige mål for det, for eksempel at kundene skal oppleve at servicen er god i bedriften. Mål kan også være kvalitative eller kvantitative. Kvalitative mål, kvalitativt, henger jo sammen med kvalitet. Så de kvalitative målene, de er ikke tallfestet, men ofte de sånn generelle. Sånne mål kan for eksempel gi uttrykk for hvordan bedriften ønsker å bli oppfattet av kundene, altså liksom noe om service, om opplevelsen og hva der.
Kvantitative mål, derimot, det alltid tallfestede mål. De konkrete, og det tidsbestemte, og det såpass entydige at både ledelsen og de ansatte har den samme oppfatning av den. For eksempel at man innen ett år skal ha økt omsetningen med 10%, eller innen fem år skal ha en markedsandel på 15%, altså mål som helt konkrete, og som det enkelt å vite om man har nådd. Man kan jo da si at det økonomiske mål alltid kvantitative, mens ikke-økonomiske mål kan være både kvalitative og kvantitative, men kanskje oftere kvalitative enn kvantitative. Så kan det stilles noen krav til gode mål. For det første så må mål kunne stilles i et hierarkisk system, det vil si at mål bygger på hverandre. Man har kanskje et mål for 1-3 år frem i tid, så har man et mål for eksempel på omsetning på et år, og man har på en måned, og man kan bryte det helt ned i omsetning på en dag. Mål må være kvalitative så langt det lar seg gjøre, det vil si at gode mål vet man om man har nådd eller ikke, og kvalitative mål så vet man om man har nådd det, fordi man kan måle det med tall. For eksempel da om man har klart å øke omsetningen, eller om omsetningen har blitt for eksempel en viss sum per dag. Målene må være realistiske, altså det å jobbe mot helt urealistiske mål det ikke gunstig for bedrifter, og kan være mer demotiverende enn motiverende, for mål skal jo være motiverende. Og sist men ikke minst, så må målene være konsistente, altså bedrifter har ulike typer mål på ulike avdelinger, på ulike nivåer i bedriften. Så hvis man for eksempel har som mål at man skal bedre kundeservicen, så kan man kanskje ikke samtidig ha et mål om at man skal bruke mindre penger til lønn. Fordi ting henger sammen, så det ene målet vil kanskje slå ihjel det andre målet. Litt tilbake til det med hierarkiske mål. Så kan man tenke seg en bedrift at en bedrift har mange ulike avdelinger, og hver avdeling har sine mål. Så for eksempel en produksjonsavdeling har sine mål, en økonomiavdeling har sine mål, en markedsføringsavdeling har sine mål, og en personalavdeling har sine mål. Hvis man da tenker på målene i en markedsføringsavdeling, så kan man da sette mål for distribusjon, mål for kommunikasjon, mål for produkt og mål for pris. Alle disse målene må jo henge sammen, at man for eksempel har mål at man skal ha god kvalitet på produktene og ha en god pris, for eksempel. Man ikke bare sier at man skal ha høy kvalitet og lav pris, noe som ikke henger så godt sammen. Og for eksempel i kommunikasjonsmålene sine så kan man ha egne mål for personlig salg, og man kan ha mål for massekommunikasjon. Så man må lage et systematikk, altså på en måte en pyramide, hvor det veldig detaljerte mål i bunnen av pyramiden, og som til slutt blir liksom bedriftens totale overordnede mål. Så over til bedriftens overordnede strategier. Og dette strategier som de hovedbeslutningene organisasjonen må ta for å nå de overordnede målene sine. Slike strategier kan være ganske omfattende, alt etter hvilken type bedrift vi snakker om. Men jeg skal snakke mest om liksom de to hovedstrategiene som bedriftene primært bruker, nemlig konkurransestrategier og vekststrategier. Starter med konkurransestrategiene. En konkurransestrategi sier noe om hvordan bedriften forholder seg til konkurrentene sine. Og man kan følge en av fire ulike konkurransestrategier. En bedrift kan være markedsleder. Er man markedsleder, så er man den bedriften som har størst markedsandel i markedet. De bedriftene som ønsker å være markedsledere ofte ganske ambisiøse, og det krever store ressurser for å bli markedsleder i et marked. En markedsleder kan bruke ulike strategier for å forsvare sin markedslederposisjon. Den kan prøve å utvide markedet, altså det som kalles utvidelse av totalmarkedet. Så altså, hvis det totale markedet i en bransje vokser, så vil sannsynligvis en stor del av veksten gå til markedslederen, siden da markedslederen best kjent. Videre så kan man tenke at bedriftene ønsker å
liksom beskytte sine markedsandeler så godt som mulig. At man da på en måte blir møtt av angrep fra de andre bedriftene I markedet, og at man prøver å beskytte sin del av omsetningen så godt man kan gjøre. Så kan man også tenke utvidelse av markedsandelene. Der kan jo markedslederen styrke sin posisjon ved å øke markedsandelene mer enn det man allerede har. Man kan jo tenke seg I et stort marked, for eksempel det globale markedet for brus, så bare det å øke sin markedsandel med 0,1% på verdensbasis vil jo innebære enorme summer inn I kassen for bedriften. Så det å prøve å ta noen markedsandeler fra konkurrentene en fin måte å prøve å jobbe seg opp imot å bli markedsleder. Markedsutfordrerstrategien, det går, den strategien som går ut på å ta opp kampen med markedslederen. Markedsutfordreren ser et stort marked og at det gode penger å tjene, og fristet til liksom å gå til angrep på markedslederen for å overta markedslederen sin posisjon. Og her det viktig å vite at en bedrift kan være markedsleder når det gjelder ett produkt, men være markedsutfordrer eller en av de andre strategiene når det gjelder andre produkter. For eksempel innenfor elektronikkbransjen så kan man være markedsleder på for eksempel kjøleskap, men man kan være markedsutfordrer på for eksempel komfyrer. En markedsfølgestrategi noe man kanskje velger hvis man ikke makter å møte markedslederen sånn direkte I kamp ansikt til ansikt. Markedsfølgeren prøver mer å etterligne markedsfølgerens produkter, ikke så mye at han kom på kant med markedslederen på en måte å kopiere han, men gjør mye av de samme tingene som markedslederen og følger I markedslederens spor for å på en måte slippe en del store kostnader, men samtidig da dra fordel av de tingene markedslederen gjør. Den siste konkurransestrategien en bedrift kan velge å følge, det nisjestrategien. En nisjebedrift typisk sånn, en bedrift som ikke har veldig lyst til kanskje å bli veldig stor, men som veldig fornøyd med det å være liten. Den konsentrerer seg kanskje om få eller små spesielle segmenter I markedet, og veldig spesialisert, altså de supergod på det de driver med, men de driver kun med det. Ta et lite eksempel fra norsk dagligvarebransje, så kan man jo tenke seg, spesielt I lavprissegmentet, at Rema 1000 markedsleder, det I hvert fall den bedriften med størst markedsandel for tiden. Markedsutfordrerne, Kiwi, Coop Extra, som kjemper en hard kamp med Rema 1000 om på en måte å være den største lavpriskjeden. Mens bunnpris kanskje mer en markedsfølger, en mye mindre bedrift. Og som på en måte driver med sitt og sikkert fornøyd med det, men som ikke har noen store tanker om å bli eller ta over Rema 1000 sin plass. Nisjestrategien I en dagligvare mer sånn de små lokale bedriftene som kanskje driver litt som for seg selv, for eksempel da på steder med mye turister, som tenker helt annerledes enn disse store bedriftene, eller en del I hvert fall her I Bergen som jeg bor, en del søndagsåpne butikker som ikke driver stort I hverdagen, men som har funnet sin nisje ved å være åpne og drive godt på søndager. Man kan også tenke seg, hvis man uttenker utifra Michael Porters sine konkurransestrategier, at bedrifter kan tenke litt annerledes. Man kan tenke at man skal være kostnadsleder, det vil si at man skal være den bedriften I bransjen med lavest kostnader. Tenk for eksempel da kampen mellom Norwegian og SAS, hvor SAS kjemper veldig, en veldig hard kamp med Norwegian, som kostnadslederen. Så kan man ha det man kaller en differensieringsstrategi. Det å drive med differensiering betyr jo at man prøver å være annerledes, sånn at man har en sånn strategi og prøver å være litt annerledes enn de store bedriftene I bransjen, sånn at man skiller seg ut på den måten. Og til slutt da, kan man tenke at man har en fokusstrategi, det vil si at man fokuserer på en type produkter, på en type
målgrupper på et segment, og veldig, veldig god på det. For eksempel at man bare selger elektriske biler. Det det man driver med. Man har ikke et bredt utvalg, men har fokus på en ting som man veldig, veldig god. Man på en måte en spesialist. Så det også en måte å tenke konkurransestrategier. Når det helt vanlig å tenke markedsleder, markedsutfordrer den konkurransestrategien, men Michael Porter har altså et alternativ. Til slutt litt om vekststrategier. Bedrifter kan vokse egentlig på to ulike måter, enten gjennom ekspansjon eller gjennom integrasjon. Vekststrategien noe bedriften kanskje bestemmer seg for sånn litt underveis i livet sitt. Det ikke noe man på en måte bestemmer før man har startet bedriften, at vi skal følge den og den vekststrategien. Det noe som på en måte kommer litt sånn til deg etter hvert som du arbeider med bedriften. Den klart mest kjente teorien rundt vekststrategier ekspansjonsmatrisen til Igor Ansoff. Igor Ansoff tenkte at det fire forskjellige veier bedriften kan gå for å styrke sin posisjon på markedet. Man kan begynne med markedsinntrengning. Da tar man et produkt som bedriften allerede har og tilbyr på et marked som bedriften allerede er. Og det kan man gjøre på to forskjellige måter. For det første så kan man prøve å ta markedsandeler fra konkurrentene. Dette virker jo kjent liksom, fra konkurransestrategien. Eller man kan forsøke å utvide markedet. Altså man kan prøve å få flere folk til å komme inn i markedet. Så altså markedsinntrengning, eksisterende produkt, eksisterende marked, ta markedsandeler eller utvide markedsandelene. Så har man det som heter markedsutvikling. Da kan man prøve å skape vekst i markedet gjennom å øke omsetningen av produktene på nye markeder. Det vil si at man tar, når man driver med markedsutvikling, tar et eksisterende produkt og prøver å lansere det i et nytt marked. Det gjør man jo på en måte ved å finne nye målgrupper for produktene. For eksempel en klesprodusent som tidligere for eksempel har produsert turtøy kan begynne å tenke at man skal produsere arbeidstøy, for eksempel. Markedsutvikling kan jo også skje gjennom å bevege seg ut på nye geografiske områder, altså begynne å selge produktene sine i et land man ikke har vært representert tidligere. Inngå samarbeid med andre selskaper også en mulighet, men det dreier seg hele tiden om å ta et eksisterende produkt ut i et nytt marked. Så har man produktutvikling. Her dreier det seg om å komme opp med nye produkter som man skal tilby eksisterende markeder. Og dette kjenner man jo veldig, veldig godt fra konkurransen i mange bransjer, at bedrifter utvikler nye produkter eller varianter av eksisterende produkter for eksisterende markeder. Tenk bare mobiltelefonprodusentene sånn som Samsung og Apple. Kontinuerlig produktutvikling, så de lanserer hele tiden det de tenker et nytt produkt eller et forbedret produkt inn i det samme markedet. Den siste metoden kalles diversifikasjon. Da dreier det seg om å ta et nytt produkt, altså et produkt som nytt for bedriften, ut i et marked som nytt for bedriften. Og dette uten tvil det mest utfordrende strategien for en bedrift å velge, for der tar man de andre strategiene, så tar man utgangspunkt i enten et produkt eller et marked man allerede i. Her prøver man seg på noe helt nytt. En sånn vanlig strategi for de bedriftene som velger diversifikasjon, det å få til det man kaller en synergieffekt. Fordi man har gjerne noen produkter som kjent i ett marked, og så kommer man opp med noen andre typer produkter til et annet marked, og så håper man at det at man kjent ett sted gjør at man også vil på en måte bli litt godt mottatt i sitt nye marked. Jeg kan ta et eksempel på det. Flyselskapet Norwegian, de var jo et veldig kjent norsk, eller et veldig kjent norsk merkevare. Så for noen år siden så etablerte Norwegian, Bank Norwegian.
en helt klart en diversifikasjonsstrategi hvor man tok et nytt produkt for Norwegian, nemlig bank, og gikk inn på et nytt marked, nemlig finansmarkedet eller bankmarkedet for privatkunder. Der man før hadde bare så flybilletter, begynte man nå å selge en helt annen type tjeneste. Og det en typisk diversifikasjonsstrategi. Den andre måten man kan vokse på gjennom integrasjon. Da kan man tenke at man vokser gjennom vertikal integrasjon, det vil si at forskjellige typer distribusjonsledd slår seg sammen til et selskap. Det vil for eksempel si at en grossist kjøper opp en detaljist. Horisontal integrasjon vil si at distribusjonsledd av samme type bestemmer seg for å slå seg sammen. For eksempel en gjeng med frittstående butikker velger plutselig å slå seg sammen og starte en kjede for å få for eksempel da bedre innkjøpsfordel eller bedre utnytte markedsføringspengene sine, og da har man typisk sånn horisontal integrasjon. Man kan ikke si at noe mer eller mindre vanlig. Noen bransjer, noen typer bedrifter mer på vertikal integrasjon, mens andre mer på horisontal integrasjon. Jeg kommer mer tilbake til akkurat dette med vekst gjennom integrasjon i kapitlet som dreier seg om distribusjonsstrategier.